Hallo! Video 5 om grunnleggende bruk av Google-regneark skal handle om å kopiere en formel. Det er noe du kommer til å få god bruk for nesten hver gang du skal løse en oppgave i regneark. Her har jeg for å vise laget til en liten handlelapp med noen forskjellige varer fra butikken. Og hver av de varene er handlet i ulikt antall. Melkekartong, 2 stykk, mango, 4 stykk, og så videre nedover. I neste kolonne står pris per stykk. Så når det 2 melkekartonger som er gange prisen her, 1940 med 2. Det gjør jeg her borte, pris for den vara. Og da kommer vi snart til det å kopiere en formel. For å først minne om hva en formel faktisk er for noe. Det er det du skriver inn i en celle når du skal rekne ut noe, når du skal bruke rekne-arket til å rekne ut noe. For eksempel, jeg starter med er lik, klikker der, gange, som var stjernetegnet, og så klikker på der. Da har jeg skrevet inn en formel her. B3 ganger C3, det er disse to cellene der. Enter, da er det ferdig utreknet. Nå kommer jeg til det å kopiere formelen. For jeg vil gjerne slippe å skrive inn formel for hver linje nedover her. Det kan jeg gjøre, er lik gange den gange den, og så gjør det for hver linje. Men jeg slipper det hvis jeg kopierer formelen. Da velger jeg denne her cella, bare klikker en gang og markerer den så den får en blå ramme. Så går jeg på den lille blå firkanten nede i hjørnet der, holder muspekeren over til jeg får et sånt kryss. Klikk og dra nedover, så vil den formelen kopiere seg fra linje til linje nedover. Jeg kan dobbeltklikke inn i cella nå for å vise hva cella som jeg rekner med, men på neste linje så er det disse to som blir ganget sammen. På neste linje er det disse to. Så dette kopierer seg linje for linje nedover. Og så bruker jeg autosummer, som du kanskje husker fra en annen video her. Sum. Alle disse. Slik. Spart tid, spart arbeid. Veldig greit.